Hei, jeg heter Ida, kommer fra Hareid, og jeg studerer leksoffiser på fagskolen i Ålesund. Jeg valgte fagskolen for at jeg har tidligere kollegaer som har gått på fagskolen, så jeg har hørt mye bra om fagskolen via deg. Det jeg liker om fagskolen er at du har tett oppfølging med lærerne, og får mye hjelp når du trenger det. Du sitter ikke så mye alene. Studiemiljøet på fagskolen er ganske bra, vil jeg si. Vi hjelper hverandre når vi trenger det, og setter opp. Jeg synes at flere jenter burde søke fagskolen, for det er et mannsdominert yrke, og vi trenger flere jenter ut i skipsnæringen.